Hallo folkens, og velkommen tilbake til den aller første, eller liksom etter promoen da, den aller første Tippeliga-manager-episoden, og nå er offisielt runde 1 fullført, og jeg kunne ikke vært mer fornøyd, fordi som dere så i vloggen, Odd vant 1-0 mot Rosenborg. Hva er Rosenborg for noe folkens, hva er Rosenborg? Som dere kan se her, så kan dere se at jeg har fått 38 poeng denne runden, det er ikke så bra, tror jeg. Jeg er på delt 72. plass med en hel hev andre folk, det er blant annet Anders er under meg, og han er jo, ja, beleilig nok en Rosenborg-fan. Førsteplassen går til Make Pay FC, som er en Rosenborg-fan. Kanskje den backfire en liten smule. Han er på en fjerdeplass totalsett i Norge. Det er faktisk helt vilt. Han kjørte Helland samme som meg, men han hadde kaptein på Nordkveldet som faktisk fikk seg et mål, så det er ekstremt bra. Rosbach hadde i mål også, holdt nullen. Rud fikk en assist. Det er veldig bra der. Forsvaret med en laveste rating på 9 er helt sjukt. Han har mange Ålesund-spillere, overraskende nok, men det payer off, for å si det mildt. Benken hans gjorde jo skarpt også, så det er veldig sterkt. Så gratulerer, Henrik. Du gjør det sterkt så langt. Så dette var min runde. Jeg hadde Thomas Grøgaard, vurderte Ruud, men så tenkte jeg, jeg kjører på med Grøgaard fordi han er billigere. Han fikk jo 9 poeng. Fredrik Nordkvelde, lojal for han. Han er jo en odder. Jeg må jo ha han med. Jeg har spilt FIFA mot han også. Derfor er han et must. Mike Jensen sleit voldsomt mot Odd. Og videre sleit også Helland, fordi han spilte jo ikke engang. Det var kapteinen min også. Jeg trodde visekapteiner var noe, men tydeligvis ikke. Samuelsen fikk 6 poeng også, det er greit. Tommy Høyland putta mål brann han, så derfor fikk jeg litt poeng på han. Det er alltid godkjent. Men jeg tror vi trenger noen syke endringer her, fordi, som dere kan se, 1, jeg vil skifte formasjon, og 2, jeg må få ut Helland. Så derfor gjør vi dette laget om til dette. Vi har Nordkvelde nå som kaptein. Vi har lagt om til en 4-3-3. Vi har byttet Espen Hoff med han der Pedersen som er på benken. Aldri hørt om den engang. Og Fred Friday går inn for godeste Paul André Helland. Forhåpentligvis kan dette være gode endringer. Vi har også 1 poeng til over, så forhåpentligvis kan vi gjøre noen nye endringer neste gang. Men ja, jeg synes dette ser bra ut, og jeg tror det kan få til mye, mye mer enn det jeg fikk til denne runda. Nordkvelde, vi håper at han kan fortsette den gode formen han hadde mot Rosenborg, mot Brann. Forhåpentligvis kan han få et par mål, noen assist. Det hadde slett ikke vært feil, og utenom det så hopper vi over betting. Den kommer etter påskeferien. Vi hopper videre til kampen mot en av seerne. Yes, folkens, 3 spalte, og det er da kampen mot en seer. Og i dag så har vi faktisk en YouTuber på besøk. Det er ingen andre enn Playmaker FC. Han har dere sett før i blant annet Draftkongen, og i dag er han med på denne serien også. I dag skal han også bli knust, fordi jeg har Paul André Helland, jeg har Inform Nordkveld, jeg har Jonas Samuelsen, Vegard Forhen, jeg har så mange klassespillere, og det her skal bli lett. Så la oss rett og slett bare invitere Tuvihimovic, se hva vi kan få til, og forhåpentligvis få 3 poeng. Få se da, Martin, få se da. Playmaker FC kjører på med en del bransjespillere, overraskende nok. En fransk spiss også. Det er et veldig interessant lag, ass. Men uansett, det er guldspillere der også. Det kan bli vanskelig. Fred Friday på topp kan fort slå igjennom i år, så jeg tror kanskje at han kan bli en potensiell sølvspiller til neste sesong. Han er jo også LSK-fan, altså det er ikke stor overraskelsen. Ok, greit. Tommy Høyland. Kan vi få den her, da? Skal vi kline til? Vi kliner til! Åh, den tror jeg gikk inn! Å, herregud. Å, Hansen, jeg burde nesten benken for det der. Det der var elendig. Han feirer med respektfeiringen, da. Det skal han ha respekt for, faktisk. Men vi kan ikke legge oss ned. Vi skal fortsette. Det der er uaktuelt, Martin. Det der skjer ikke. Han sitter sikkert og pisser på seg nå. Nå drar han sikkert superlettis. Det er Brady, eller Yardi, eller hvem enn det er. Ja, der da, dommer. Der da, dommer. Han holder han jo igjen, jo. Der, ja, der er Helland igjennom. Her må det faktisk være et mål. Der da, Helland. Helland, er du helt mongo? Ok, nå ser jeg Jone på bakstad. Jone er på baksted, den der, og så kan vi kline til. Jone! Det er en veldig god ball. Nå kommer han der Bosetti-typen hans igjennom igjen, og det er et veldig godt innlegg, og det er et veldig god heading. Shit, jeg blir ydmyk her. Måtte jo bare være Fred Friday også, da. Det er Fred Friday, han hjemsøker meg. Åh, det er så kvart. Oi, Konradsen går igjennom, og der er det 3-0, ja. Ja, Martin, nå kan du roe litt ned her, nå blir jeg knust. Der, ja, Tommy Høyland. Nå må vi bare få et sånn trøstemål, da. Et trøstemål, det må vel være greit. Det er greit. Ok, greit. Løpet er kjørt, men trøstemål blir det. Der var kampen over. Vi taper 3-1. Lillestrøm går derfor opp på tabellen på førsteplass, med en målforskjell på 2 pluss mål. Odd går nedover. Vi har 0 poeng. Det er ikke bra i det hele tatt, så gratulerer, Martin. Lillestrøm har gått forbi. Det er trist å si. Tommy Høyland, banens beste. Det er jeg helt uenig i. Grøgaard var etter min mening banens beste. Jeg tror jeg kanskje må legge om formasjonen nå, for jeg liker virkelig ikke å ha kanten min så lavt. Jeg må ha det oppe i en 4-3-3-formasjon, så muligens at vi ser det i neste episode.
Men Martin, uten tvil, det bra spilt. Det her ikke siste kampen vi spiller i denne serien. Det kan jeg love deg. Du skal komme tilbake inn senere, og da skal jeg slå deg. Nå inne på karrieremodusen, og Samuel Adegbert nå ønsket seg virkelig 9000 i uka. Derfor skal vi gi han det, og så skal vi forhåpentligvis få enda en ny spiller inn i stallen. Saving min ble litt ødelagt, så vi skal plutselig spille mot Sakujur Risespor i stedet for Wolverine. Det rimer Sakujur Risespor. Nice. Her har vi det. De godtok. Adegbert nå godtok også, så da blir det en ny spiller inn i stallen. Jensen får lov til å spille, ikke Yttergård Jensen, Fredrik Oldrup Jensen, som jeg må presisere nå i og med at jeg bomma på den i forrige episode. Skal vi se om vi får til en seier her mot Risespor da. De går opp i ledelsen, det er kjipe saker. Kom igjen da, gutta, kom igjen da, jobb for det målet. Han får også gult kort, kanskje han tok av seg trøya, hvem vet. Ryd får gult kort, det er ikke bra. Med disiplin bak i forsvaret, det er viktig. Nå går vi inn i andre omgang, og Nordkveldet og Durerer skårer med ikke et minutt mellomrom engang. Nordkveldet kommer da enda et. Vi er nødt til å få en seier her. Hvis ikke så er vi ute. Kom igjen da, vi går imot de 10 siste. Kom igjen. Vi går på en liten smell. Vi får 820 i tournament prize money. Det er ikke så halvgærent, så ja. Viking har da lyst på Ole Jørgen Halvorsen. Vet du hva, dere kan få han, men da skal jeg ha jagge pinne meg 500.000, ja. Ok, da har jeg satt opp litt trening for gutta her. Det er litt ulike ting, og alle sammen skal nå få seg en liten smakebit på hvordan det er å ha livet her i Odd. Skal vi se hvordan gjør Afik det. Han gjør det med det, og det er veldig dårlig. Resten gjør det følgende. Vi har Adegbert med C, Ødegård med A, det er jo bra. Vi har Sem Berge med C, og penalty saves på Rossbakk, det blir også B. Her har vi en viking nærmer seg Ole Jørgen Halvorsen. Det blir jo et trist farvel, men det er jo også et realistisk cut. Folkens, det her er smakebiten over alle smakebiter. Vi har Stabæk i første serierunde. Det er jo åpenbart Rosenborg som vi har spilt mot denne serierunden, men forhåpentligvis kan vi få til noe bra her. Litt variert form på gutta her, men vi kan jo bare prøve å sette opp det beste mulige laget, og så skal vi forhåpentligvis plukke opp 3 poeng mot Stabæk. Ok, folkens, da får vi prøve å prestere litt bedre enn det vi gjorde mot Martin Playmakersen. Forhåpentligvis kan Ødegård ta han her ut av spill. Nei, han bare snurrer rundt sin egen akse, og det går rett inn. Og den er en fantastisk redning, men den går jo til slutt inn. Jeg skjønner ikke hva som skjer, ja. En Martin som tuller det til for meg i stad, og en Martin som tuller det til for meg nå. Det er liksom, hva skjer der? Han header den inn. Det er ikke meningen at han skal header inn den der. Ocean, se på Ocean, han hamrer igjennom, og det er en goal fra Kanadien. Det der er vakkert, det der er nøydelig. Det regner Messi ut på det her, se på det der. Han skal ikke gjøre sånn, så han skal liksom få ballene mot seg. Han skal ikke liksom drible gjennom hele laget og score mål som det der. Han skal score på huet, det er det han skal. Her er det massevis av rom, hvem er det som står der? Det er Jone, se nå. Se på Jone nå. Det der er fantastisk, der sitter han, hvem er det? Det er en eller annen. Det tror jeg er Rafik Sekkenini. Det er vakkert, Jone Samuelsen, først og fremst med et relativt bra finesseskudd, men så er Sekkenini i riktig posisjon til riktig tid. Vakkert. Kan ikke si han ligner så mye da, men det er jo, ja, de skal få forsøket. Kom da, Ødegård. Åh, se på Ødegård. Jeg jobber den opp. Ocean, vri om. Åh, vi legger den ut igjen. Og så kommer Rafik på løpet. Krosser den inn til Ocean. Ocean! For et spill, gutta! Det er sånn blanding mellom Barcelona og Stoke. Stoke skårer på huet, og her har vi jo også Barcelona med spillet. Det er vakkert, gutta. Vakkert. Jeg kom akkurat også på at jeg sier vakkert ganske mye. Vakkert og nice. De to er jeg ganske glad i. Åh, det er veldig skummelt, kunne gå inn. Å, den gikk inn også. Det 88. minutt. Kan de få til et comeback her? Jeg tviler, men det er et veldig godt angrep, og den er også via rødhvit til Sem Berge. Der har vi den, folkens. Vi får våre første 3 poeng. En bedre kamp enn den vi spilte mot Martin. Se der, folkens. Vi er det eneste laget som har spilt en kamp, så det er jo nice. Da er vi på toppen av tabellen. Alle andre har 0 poeng. Det liker jeg veldig godt å se. Kanskje det kan bli sånn resten av sesongen. Det hadde vært helt fantastisk. Men utom det, så håper jeg dere har likt første episode. Har dere noen tippekuponger som har gått inn? Hvordan gikk det med dere i karrieremodusen deres? Hvem lag har dere valgt? Dere må også huske å legge meg til på Instagram, eller sende meg meldinger der da. For da kan jeg også ta med det i fremtidige episodene. Som for eksempel hvis dere har vunnet en kamp med karriere deres. Send tabellen for eksempel, en selfie av dere selv, så kommer dere med på videoen. I tillegg til det, husk å lage laget deres på Ultimate Team, sånn som Playmaker gjorde. Send meg en melding på Instagram av laget, og så kan vi spille, og så blir kanskje du med i neste episode. Det er en svær FIFA-serie på gang, en svær en, og den er beregnet på Ultimate Team. Så klin til like-knappen kan vi få til, la oss si 400 likes, det hadde vært strålende. Og utenom det, dere er alle legender. Vi snakkes i neste episode. Peace!